Hvis du hadde sett øylandskapet fra Finnøy fra lufta, høyt over Boknafjorden, her mellom Stavanger og Haugesund, da hadde du straks skjønt hvorfor det kommer mye melk herfra. For her ute er det jo grønt overalt. Rundt gården til Anne-Lise Kindingstad ligger grønne gressbakker som har gitt mat til melkekyr i mange, mange generasjoner. Takket være sånne som Anne-Lise. Melkebønder som tar godt vare på både jorda og dyrene sine. Anne-Lise husket av oss småjente og fikk være med av pappa og jobbe på gården. Det var stort. Hun likte seg sammen med dyrene. Hun fikk oppgaver, ansvar og trivdes her ute i det grønne. Og sånn har det fortsatt. Anne-Lise finner roen sammen med kyrene sine. Hun nyter å kjenne lukta og lyda som forandres med årstiden. Nyslått gress, fuglekvitter, det friske draget fra sjøen. Det ligger mye arbeid bak de fornøyde kyrene og det grønne gresset de får. Men alle som er glad i god melk er enige med Anne-Lise om én ting. Det er verdt det.